God morgen, da vi endelig ut av leiligheten. Da vi på vei ned til TV-administrasjonen for å hente søskenbarnet vårt, Joakim. Mens Bodil og Gordon, de nede på stranda og venter på oss der. Så da skal jeg og meg og Thomas bare gå og finne han, før vi går videre ned. Ja. Som filmer sånn her? Nei. Hvem da? Du vet hvem det som filmer sånn. Misty Bean. Misty Bean. Yes. Mye sjokolade. I leiligheten nå. Vi har vært på stranda i dag, og så har vi vært på Times Square, og så har også Joakim kommet. Så nå venter vi bare på resten av familien som kommer på søndag. Så vi skal være i New York til onsdag før vi reiser videre til Fort Wayne, og så skal vi videre etter der til Chicago. Så ja, snakkes, god natt, ha det.